President, det åpenbart bred enighet her på Stortinget om at det skal være åpenhet rundt statsrådenes reiser, at det skal være mulig i ettertid å kunne etterprøve formål med reisene, hvem som har deltatt og så videre. Men så det også i brevet fra statsråden presisert at embedsverket har en lydighetsplikt, men den medfører ingen plikt for ansatte i sentraladministrasjonen til å utføre oppdrag som ligger utenfor det den vil anse som område for statsrådens embedsgjerning. Og så sa statsråden nettopp at embedsverket må si fra når det går for langt, eller når de føler at de med på noe som de ikke burde vært med på. På hvilken måte kan Stortinget og offentligheten få innsyn i når embedsverket om de protesterer? Skjer det? Det en loggføring av det? Blir det tatt opp i direkte, eller det skriftlig? Kan Stortinget eventuelt få tilgang til den protesten som da utøves fra embedsverket? Statsråd Aasrud? President, jeg ikke kjent med at det føres loggføring over den type henvendelser, men det en del av den løpende politiske debatten i departementene mellom den politiske ledelse på hvilke saker det forsvarlig å ha med embedsverket på. Vi har departementets ledelse som gode på å bistå oss i å gjøre de rette vurderingene, og som jeg sa i mitt innlegg, så det en del av det treningsgrunnlaget som mange departementer gjennomfører i å jobbe med de grensegangene som ligger mellom hva som de politiske sakene som statsråden ute på, og hvilke oppdrag som av embedsgjerning. Så det veldig ofte sånn, særlig i en valgkamp, at noen arrangementer rent embedsmessige, mens andre valgkamporienterte. Og i alle de tilfellene så vil man ofte være avhengig av å ha kommunikasjonsmedarbeidere som kan følge, for det løpende saker som pågår i departementet helt uavhengig av det som dagens sak.